Takk, president. Det er sånn at når en da ikke stemmer for en handlingsplan, så viser en ikke politisk vilje. Sånn er det blitt. Som statsråden var inne på, så er det sånn at her gikk en rett på handling. Vi gikk rett på handling for å sette i gang et viktig arbeid for en gruppe som representanten Toppe sier med rette er en forsømt gruppe. Og hvorfor er den forsømt? Jo, fordi den ikke har vært prioritert tidligere. Så blir det bortimot raljert over innsatsen for rusfeltet og innenfor psykiatrien som denne regjeringen her står for. Jeg minner om at opptrappingsplanen for rusfeltet, 2,4 milliarder kroner, det største løftet som noen gang er gjort for denne gruppen. Jeg lurer på om representanten fra Senterpartiet og SV kan vise til noen regjering som har gjort det tilsvarende for denne gruppen tidligere. SV som for øvrig snakker om prioritering og ikke prioriterer å bære debatten lenger enn det holder inn i og går, for det var en del ting vi kunne diskutert videre. Dette med den gyllene regelen, som faktisk er et svært viktig politisk signal, som viser politisk vilje, noe som representanten Toppe etterlyser, til å satse på de svakeste pasientgruppene. Og så er det jo da jeg stilte spørsmålet i mitt hovedinnlegg. Kan noen representant peke på noen grupper som har fått større økning i innsats når det gjelder både kroner og antall pasienter de siste årene? Og når det kommer til forebygging, så er det en rekke tiltak innenfor bi, spesielt da opptrappingsplanen og denne handlingsplanen mot overdose og dødsfall, som retter seg mot nettopp denne gruppen som er mest størst smitteutsatt. Og så må det legges til at skal en utrydde hepatitter, så nytter det ikke å gjøre det bare i Norge. Det er en global utfordring. Disse virusene, de reiser gjerne med de som reiser. Svært mange nordmenn reiser til Fjerne Østen, der det er mye mer hepatitt enn i denne delen av verden. Og så er det jo interessant å se, det pekes på at kommunene ikke gjør det vi vil. Det er jo en interessant debatt innenfor dette med kommunalt selvstyre. Hvor stor grad skal Stortinget detaljstyre kommunene? Eller ønsker vi faktisk sterke kommuner som kan gjøre sine egne prioriteringer? Og da er det interessant at en kommune som er styrt av Senterpartiet, Venstre og SV har som mantra godt nok og ikke prioritere å bruke de økte rammene vi gir til forebyggende helsepersonell. Jeg snakker om gjennom min hjemkommune Haugesund, som har over 100 millioner i overskudd, og aktivt bestemmer seg for å ikke bruke alle de pengene som vi har satt plass til i rammer til kommunene for forebyggende helsearbeid.